I disse dager gjør flyktningestrømmene voldsomme inntrykk på oss alle. I Ringebu ligger asylmottaket midt i sentrum, og der blir 100 flyktninger godt mottatt. Folk syns det er greit å ha mottak her. Jeg hører veldig få motforestillinger. Og det er jo stort sett veldig rolig her, og derfor så går livet sin vante gang, omtrent som for folk som er fastboende her. Det som er typisk, og som vi ofte får melding om, det er at «Å ja, men de er så blide! De helser og sier god dag!» Og det setter folk pris på, da. Du, er det plass til flere i Ringebu? Om det er plass til flere i Ringebu, det vil avhenge av at han har hus. For han må ha egnet husmasse. Men for å drive mottak, så trutter jeg nå i veien for at oss kunne klart å håndtere flere enn det oss gjør. Jeg har fått med meg kommunalsjef Britt Åse Høysveen på et av de mange små, artige torgene i landsbyen Ringebu. Og Britt Åse, hva betyr dette asylmottaket for Ringebu? Asylmottaket betyr mye for Ringebu. Det er med å sette et preg på Ringebu, og er med å gi et mangfold åt sentrumet vårt. Og de er en naturlig del til sentrum her, som er med på arrangement og er med å arrangere og bidrar i alle de aktivitetene som vi har. Er det beliggenheten som gjør det? Ja, jeg tror det er kjempeviktig at et asylmottak ligger slik til, at ikke det er plassert inn på fjellet for eksempel. Det vil jeg sette på som en dårlig plassering, både for asylmottaket sin del og for sentrum sin del. Du, i de dagene her hvor vi ser flyktningestrømmer, gjør det godt å vite at dere har 100 her i Ringebu? Ja, det gjør det faktisk. Jeg synes at Ringebu-samfunnet skal være stolt til at vi bidrar i den situasjonen som de folkene er i når de kommer hit. Så det synes jeg er en god tanke å ha i hodet, at Ringebu bidrar innen sammenhengen. Kan du ta imot flere? Ja, nå er det jo gjort vedtak om bosetting til flere flyktninger. Asylmottaket er jo for folk som kommer, ikke sant, og venter på bosetting. Og så er det jo kommunestyrevedtak om bosetting til 15 personer i de 3 årene som vi har framfor oss. I egen leilighet bor Jarak fra Etiopia med mann, og hun har vært i Norge 4 år. Og hun ber på kaffe og hjemmebakte terter med fyll. It's your national costume. Yeah. That's the flag. Yeah. And the dress. This is the flag, this is Ethiopian traditional dress. Very nice. Thank you. How long have you been in Norway in asyl? 5 years. Waiting? Yeah. What are you waiting for now? We're just waiting for God to respond to us. They will send you home? They can't do that. We are political asylum. Føler du med dem? Det er klart at vi føler med alle som er her i deres skjebne. Men som ansatt så må vi jo være veldig profesjonelle. Og derfor så kan vi ikke vise noe særlig følelser utad. Men det betyr jo ikke at vi er uten følelser. Tvert imot. Vi blir veldig berørt, men vi må være profesjonelle og beholde den profesjonelle holdningen. Du, nå kommer snart en Josef. Han får lov til å jobbe. Ja, han har fått opphold, og de som har opphold, de har også arbeidstillatelse. Men det er jo ikke lett å få arbeid her, så hvis det er noen som i det hele tatt får arbeid, så er det strøjobber. Og det kan være slik som steinplukking og litt grasklipping.
Og ja, renhold, maling, slike små greier. Men det er jo ingen av dem som har eller får fast jobb. Joseph, you are from Sudan. Yes, I'm from Sudan. You like to work? Yes, work is exercise. I like working. Your family, where is your family? My family in Egypt. Oh. Mm. Children and wife? Children and wife and brother. Mm. You is allowed to stay in Norway now? Yes. Are you happy for that? Yes, I'm very happy. What about your family? I don't know until now, because my family, if I no pay money, I cannot bring my family. And also I have maybe 1 year. If I no pay this money, I cannot bring my family. It's too difficult. Kan Ali, hvor lenge har du drevet restaurant i Ringebø? I Ringebø, det cirka år snart. Hvor kom du fra? Fra Afghanistan. Med familien din? Med familien, ja. Vi bor med familien i Ringebø. Barn og kone, hvor mange er dere? Vi har egentlig 5 barn. Du har vært veldig flink da, for alle skryter av maten din. Alle, tusen takk. Ja. Men du er ikke alene her? Nå er jeg alene, og så sønnen min kommer på jobb, og kone min også jobber her. Ja, vi 3-4 personer jobber. Så. Hvordan er det å være i Ringebø? Det er fint. Ja, veldig bra. Vi er fornøyd. Mm. Så her blir du? Ja. Einar, du har brukt livet ditt til å drive utviklingshjelp. Hvor mange land har du vært i? Nei, totalt sett så har jeg jo hatt oppdrag i over 30 land. Denne jobben du har nå, hvordan føler du at den er? Jeg føler at den er veldig meningsfylt. Det føler at det gjør en jobb som kommer en god del folk til gode. Og så prøver vi å gjøre så godt vi kan, slik at de skal føle seg tilfreds og hjemme mens de er her i Ringebø. Multikulti er litt stikkord til deg da. Ja, mm. Det var et arrangement, en felles nasjonaldag som vi begynte med for 3 år siden. Som vi feirer nå for 3. gang nå i 2015. Og det er en, rett og slett en felles nasjonaldag for alle nasjoner som bor i Ringebø-området, sier oss. Så da er det full feiring med flagg fra mange nasjoner, og det er mat i gata, og det er stumporkester, og det er paradetog med ordføreren i spissen. Og det er full nasjonaldagfeiring, altså, uansett hvordan land du kommer fra. Musikk.